Jeg heter Kristin Mere. Jeg er avdelingsdirektør i en avdeling som heter Utvikling og teknologi, og er prosjekteier for prosjekt primærhelseteam. Vi har invitert til dette møtet fordi dere har jo fått en god del informasjon tilsendt, men vi tenkte at det var greit å ha anledning til å få litt mer, eller mer utdypende informasjon muntlig, og det å ha anledning til å stille spørsmål. Nå er det jo dere som er i salen som får stilt spørsmålene, men dere som da sitter og lytter hjemmefra, dere kan jo sende oss spørsmål i etterkant. Programmet, det er, jeg er jo litt forsinket, men vi skal klare å ta inn det igjen, så det går bra. Vi tenkte at vi alle som prosjektleder og de som har ledet de ulike arbeidene her, de vil fortløpende komme gjennom og gi informasjon. Så der er det ikke anledning til å stille spørsmål. Men når vi kommer til, altså først er det Rolf Winsboll som er prosjektleder, og så kommer Knut Berglund som er leder for faglig innhold. Så kommer Trond Ødegård Christensen som har ledet arbeidet med driftstilskuddmodellen. Så kommer Ole Jørgen Grannes som har ledet arbeidet med honorarmodellen. Og så tar vi en spørsmålsrunde, og etter det så er det pause. Etter pause så er det Hilde Skagestad, så vi snakker litt om juridiske forhold. Og så kommer Kirsten Petersen, som har ledet arbeidet med IKT. Og så kommer Nina Brøyn, som har ledet arbeidet med evaluering. Og så er det spørsmål igjen fram til klokken ett. Og fra ett til to så er det, vil vi være utenfor her, og de ulike prosjektlederne vil stå ved hvert sitt bord. Og så er det mulighet da for å gå fra bord til bord og stille spørsmål eller lytte til andre. Så det er dagen. Men jeg har lyst til å minne om hvorfor har vi dette prosjektet og utfordringsbildet vårt. Primærhelsepiloten, den er jo ett av tiltakene i primærhelsemeldingen. Og ett av tiltakene for å møte utfordringsbildet. Som da kortfattet er, handler om at de kommunale helse- og omsorgstjenestene er gode hver for seg, at tjenesten er for oppstykket og helheten mangler, og at det rammer særlig dem med sammensatte behov. Dette er jo kjent stoff for dere. Og de tre hovedsatsningene i primærhelsemeldingen, det er jo økt kompetanse, det er bedre ledelse, og det er teamorganisering. I primærhelseprogrammet så er det fire prosjekter. Det er primærhelseteam som vi skal snakke om i dag. Det er et prosjekt som går ut på å bedre samhandling og bedre dialog mellom spesialisthelsetjenesten og primærhelsetjenesten, legene i første omgang. Det prosjektet heter Faglig dialog. Og så er det et prosjekt om oppfølgingsteam som handler om strukturert tverrfaglig oppfølging av personer med kroniske lidelser. Og der er det også utarbeidet en veileder som har vært på høring, og som jeg antar dere kjenner til, og som lanseres 15. november. Og det prosjektet som går på oppfølgingsteam skal operasjonalisere denne veilederen. Og i dette arbeidet så lages det også et verktøy for forebyggende risikokartlegging. Det er noen førende prinsipper i primærhelseprogrammet. Og det er at vi skal få alle disse tjenestene våre til å bli sømløse og henge godt sammen. Og så er det at brukeren skal være i sentrum. Hva er viktig for deg? Altså brukerens behov skal være førende for de tiltakene man setter i gang. Og det siste prinsippet, det er jo innovasjon og tjenesteutvikling. Så vi er i endring hele tiden. Demografiske endringer, sykdomsbildet endrer seg. Det er mye som er i endring rundt oss. Det betyr også at vi må være innovative i vår tenkning og tenke tjenesteutvikling.
Det var en litt sånn kort intro fra min side, og da gir jeg ordet til Rolf Vinsvoll. Vær så god. Takk, og jeg vil gi en innføring i selve prosjektet Primærhelseteam. Hele dagen handler jo om det, og, men nå om ramma og hovedinnholdet i det vil være min del av presentasjonen. Og med Primærhelseteam så ønsker vi å prøve ut en ny organisatorisk modell for fastlegens tjenestetilbud. Ved det at det etableres team der fastlege, sykepleier og helsesekretær jobber sammen tett som et team. Og for noen er jo ikke det her nytt, men vi ønsker i hvert fall å prøve ut det i en strukturert form som også da evalueres. I tillegg til at vi vil ha den organisatoriske modellen i fastlegens tjeneste, så vil vi også prøve ut to finansieringsmodeller. Den ene kaller vi for driftstilskuddsmodellen. Den er svært ulik dagens modell og er helt ny. Så den er kanskje det mest endringstiltaket i hele prosjektet. Og så er det honorarmodellen som har større likhetstrekk med dagens modell. Målet med pilotprosjektet er jo nettopp det å finne ut om den nye organiseringen og de finansieringsmodellene som vi her prøver ut, gir et bedre tilbud til pasientene og innbyggerne enn det som dagens tjeneste gjør. Hypotesen er jo at det skjer, men vi vet det jo ikke, og derfor må vi prøve det ut og evaluere. Målet med teamorganisering, som er et bærende prinsipp i tjenesten nå fremover, og er klart kommunisert i primærhelsemeldingen, er jo at det skal bli bedre tilgjengelighet til tjenesten. Det er flere som representerer tjenesten, og er dermed mer tilgjengelig. Skape større bredde i tilbudet, knyttet til fastlegens tjenestetilbud, ved det at både, først og fremst er jo sykepleieren den nye som kommer inn i den tjenesten. Og dermed også skjer muligheter for å skape enda mer sammenheng og bedre koordinerte tjenester for ressurser til å ivareta de funksjonene på en bedre måte. Også at en jobber proaktivt og styrker pasientene, innbyggerne, sine egne mestringsevner til å mestre kroniske sykdommer og få enda bedre koordinerte tjenester i forhold til sammensatte behov. Samarbeid med spesialisthelsetjenesten er jo en viktig del for å oppnå det. Når det gjelder de formelle rammene rundt prosjektet, så er det mange ting som videreføres av det som vi har i dag. Retten til fastlege, den videreføres. Det er ikke noen endring i pasientrettighetsloven, sånn sett. Alle kommuner kan søke om å være med i pilotprosjektet. Og det er kommunen som har ansvaret for å lede prosjektet lokalt. Det er derfor formelt kommunen som søker om å bli med i pilotprosjektet. For å lede prosjektet lokalt så får kommunen et tilskudd på 25 000 per fastlege fra kommunen som deltar. Det er per år. Det er ikke nødvendig at alle fastleger eller alle praksiser i en kommune deltar i pilotprosjektet. Men vi mener at det er viktig at alle fastlegene i en praksis deltar, sånn at hele legesenteret er med i pilotprosjektet. Det skal være et treårig forsøk, og oppstart er 1.4. i 2018. For å finne ut om dette er en modell som kan passe i hele Norge, så vil vi at det skal ha pilotprosjektet i 6 forskjellige kommuner. 2 med over 20 000 innbyggere, 2 med fra 5 til 20 000 innbyggere, og 2 under 5 000 innbyggere. Og kommunene kan prøve ut begge finansieringsmodeller i sin kommune, dersom en ønsker det.
Vi har lagt opp til at vi vil ha med ca. 80 fastleger i prosjektet. Det er mange prosjekter som skjer samtidig her, og et av de er også velferdsteknologiprogrammet. Og det skal breddes og spisses neste år, og vi ser for oss at det kan være en hensiktsmessig med en kobling mellom de to prosjektene her, og da spesielt på det med medisinsk avstandsoppfølging. Derfor har vi spurt om kommuner som søker om å være pilotkommune for primærhelseteam også kan tenke seg å delta i medisinsk avstandsoppfølging når den tid kommer. Så vi ønsker oss at en kommune minst deltar i begge de prosjektene. Og som sagt, forsøket med primærhelseteam, det skal evalueres. Når det gjelder organiseringen i legens praksis, så er det lege som skal lede teamet. Vi vil at leder for legesenteret, praksisen, er spesialist i allmennmedisin. Og vi ønsker også at de legene som deltar i piloten enten er spesialist i allmennmedisin eller i gang med spesialistutdanning eller starte en spesialistutdanning tidlig i prosjektperioden. Listeansvaret som den enkelte fastlege har, det videreføres, ingen endring på det. Og vi ønsker også at det skal være et felles driftsselskap da, for alle ansatte i, eller de ansatte i praksisen. Det gis et tilskudd til sykepleier som vi har beregnet med ett årsverk for sykepleier per tre fastlege med ut fra en gjennomsnittsliste. Så ca. 3600 innbyggere gir grunnlag for ett sykepleierårsverk i prosjektet. Finansieringen av den nye sykepleierressursen, det er innarbeidet i begge finansieringsmodeller, men på ulike måter. Vi har også lagt inn en inntektssikkerhet for fastleger i forhold til deltakelse i prosjektet, som skal i hvert fall sikre mot ekstremutslag. Fastlegepraksisen får også et tilskudd på 128 000 per fastlege som deltar per år. Og vi jobber også, det er mange spørsmål knyttet til hva skjer når prosjektet avsluttes, hva med ansettelsesforhold for sykepleier, hva med leieforhold knyttet til kontor, det er mange sånne spørsmål som vi ser er naturlig og nødvendig at vi avklarer før en får en forpliktelse fra kommuner og praksiser til å delta. Så det er ordninger som vi jobber nå med på å få på plass, så at det skal være forutsigbart og trygt, og så den ikke får noen overraskelser på slutten. Vi er også opptatt av at prosjektet skal gå for fullt i tre år. Derfor er også de forholdene viktige. Målgruppen for primærhelseteamprosjektet, det er i utgangspunktet alle som er på fastlegens liste. Når fastlegen er med, så er alle inkludert i prosjektet. Men det må prioriteres også her. Og det er viktig at vi når de som har størst behov, og som kanskje opplever å ikke ha de beste til tjenestetilbudet i dag. Da er det pasienter og brukere med kroniske lidelser eller med store og sammensatte behov. Og innenfor de så er det da de med psykiske helseutfordringer og rusavhengighet som er en viktig gruppe, de med kroniske sykdommer, gruppen som vi omtaler som skrøpelige eldre, og det er de med utviklingshemming eller funksjonsnedsettelser. Det er de fire hovedmålgruppene. Men innenfor de her så vet vi også at det er en del som ikke etterspør så mye tjenester som de burde ha gjort. Og det er også viktig at teamet jobber proaktivt i å fange opp de og ha en oversikt over hvem er dem og kan tilby tjenester til dem. Organiseringen, den er ikke så overraskende i forhold til en teammodell sammen med pasienten, med fastlegen som leder av det. Her er det primærhelseteamet rundt hver enkelt pasient. Så har vi også en tenkning i forhold til at praksisen som helhet bør jobbe etter den samme tenkningen og modell for organisering. Altså med at en daglig leder er leder for sykepleiere og helsesekretærer i praksisen, og de sykepleiere og helsesekretærene jobber da inn og etablerer team sammen med hver av fastlegene som er i praksisen. Så på den måten får den også da team på mikronivå i møte med hver enkelt pasient.
Når vi jobber med at det her skal være et team, så er det viktig også å se på hvilke faktorer, hva er kjennetegn ved et team som lykkes, for at vi skal jobbe fram, bidra til at praksisene kan jobbe fram en sånn modell. Og da er det det med at teamet har en felles forståelse av mål, verdier, roller og normer. Det at det er likeverdighet, her er det tre faggrupper, men at det er likeverdighet imellom de tre faggrupperne. At de samarbeider både godt seg imellom, men også med de andre i legesenteret eller andre tjenester utenom er også en viktig faktor. Det at de har en nødvendig uavhengighet i forhold til å finne ut hvordan løser vi oppgavene, at de kan få bruke sin kreativitet og faglige vurderingsevne i hvordan de ivaretar behov, er viktig. Og at de skaper synergier gjennom det samarbeidet som skapes. Som sagt, så leder kommunen prosjektet lokalt, da illustrert slik. Og det vil jo være daglig leder for praksisen, som er den som er en veldig sentral samarbeidspartner med kommunens ledelse. Hvis vi går med på det formelle rundt søknadsprosessen, og dere som ønsker å søke og må bli pilotkommuner og pilotpraksiser, så har jo vi laget et tilskuddsregelverk som dere helt sikkert kjenner til, og til det tilskuddsregelverket har vi også laget et dokument som heter Primærhelseteam, kvalitet, ledelse og finansiering, som er en oppsummering av de vesentligste forholdene som vi mener beskriver og skaper innhold i pilotprosjektet Primærhelseteam. Vi er opptatt av at søknadsprosessen må være sånn at det er et godt samarbeid mellom kommunens ledelse og praksisene om det, sånn at de er omforent og klar på at her ønsker vi å søke i lag. Søknadsfristen er allerede 15. oktober, og vi har jo ønsket også at det skal være politisk behandling av søknaden, sånn at en søknad har den nødvendige politiske forankringen. Vi vet at det er et problem i mange kommuner å rekke det, men da kan de søke med forbehold om en politisk behandling. Og så får vi den mens vi driver å behandle og vurdere søknadene. Vi har lagt opp en fremdriftsplan som sier at 1. desember skal vi ha en beslutning om hvem som blir pilotkommuner. Informasjon om prosjektet det finner dere på Helsedirektoratets hjemmeside, og gjenta som det Kristin Mere sa, også at spørsmål til oss i prosjektet kan gjerne komme etterkant. Vi har allerede fått en god del spørsmål før møtet og etter kunngjøring, og adressen har da en egen mailadresse, så at vi er tilgjengelig for å svare på det. Eller vi kan nå oss opp på telefon. Da gir jeg ordet videre til Knut Berglund, som har ledet arbeidet med faglig innhold i primærhelseteamet. Takk. Det er jo allerede presentert, så da starter jeg bare på innlegget mitt. Faglig innhold er viktig når man skal jobbe i primærhelseteam. Det som kjennetegner fastlegen i dag, og som er godt kjent, er jo at de skårer høyt på den årlige undersøkelsen i DIFI i forhold til fornøydhet blant brukere i forhold til offentlige tjenester. Vi har også en rapport fra 2014 som sier at det er veldig mye bra i norsk helsetjeneste, spesielt i primærhelsetjenesten. OECD-rapporten som har sagt litt om utfordringen vi har i fremtiden. Og de utfordringene, det er en befolkning som eldes. Vi har kortere liggetid på sykehus, og vi har raskere utskrivningsrate. Det betyr at det blir større trykk i primærhelsetjenesten. Fastlegene sin styrke er kompetanse, kontinuitet og relasjon. En pasient står gjennomsnittlig 7,5 år på fastlegen sin liste. Det er lite byråkrati, det er rask, altså stor produksjon på et fastlegekontor. Men vi har også en del utfordringer som vi tenker det er viktig å snakke litt om i dag. Og det er at det er for dårlig oppfølging av noen grupper
i populasjonen som har behov for mer legetjeneste enn det som vi klarer å få til i dag. Fastlegene har behov for bedre oversikt over populasjonen. Altså rett og slett hvem er det de skal nå ut til som ikke i dag får de tjenester som det er behov for. Man trenger også mer koordinering, altså av forløp, pasientforløp. Vi snakker veldig mye om pasientforløp i sykehuset, ikke så mye i det som skjer i kommunen. Men her er det en viktig rolle man tenker man må, altså må forbedre. Det er også behov for mer samhandling både innad i kommunen og i forhold til spesialisthelsetjenesten. Og så er det en viktig utfordring, nemlig å ivareta kontinuiteten i pasient-legeforholdet. Rolf har sagt litt om hva et primærhelseteam er, så jeg skal ikke si så mye om det. Men målgruppen for primærhelseteam, altså de multisyke og de med komplekse lidelser, som har stort behov for støtte, veiledning og koordinering, så skal man liksom anslå hvor mange utgjør dem. Man har liksom vært på tall 10-15%, og det kan godt hende at hvis man ser på alle pasientene i målgruppa, så vil man få mellom 10-15% på fastlegesliste. Men av de så er det kanskje 5% som vil ha veldig mye mer nytte av et primærhelseteam og måten å jobbe på. Teamarbeid er et krevende samhandlingsprosess. Og det vi ønsker, det er å ikke bare tilføre en sykepleier inn i fastlegekontoret. Vi ønsker noe mer. Vi ønsker at teamet skal bli mer enn det som en person kan tilføre i et team. Altså en synergisme. Vi ønsker at samlet kompetanse og kapasitet i teamet skal bidra mer enn summen av den enkelte. Og det krever en del arbeid for å få til. Blant annet opplæring, tid til å jobbe som team. Så er det hvilken pasientgruppe kan ha nytte av primærhelseteam. Hvordan kan man finne dem? Vi vet at man kan ta utgangspunktet i det som man allerede har i kommunen i dag. Altså rett og slett de pasient- og brukere som har vedtak om omsorgstjenester, de som mottar tjenester fra rus og psykisk helsetjeneste i kommunen, de som har utviklingshemming og får kommunale tjenester, de som har fått opprettet individuell plan, de pasientene som har et omfattende medisinsk behov, men som ikke er tilgjengelig oss, altså som ikke får det fra kommunen, en gruppe som vi tenker er veldig viktig å få tak på. Og så er det også tjenester fra, eller pasienter og brukere som mottar tjenester fra andre diagnosespesifikke team, som diabetes-team, palliativ-team, hukommelses-team, og så videre. Og så er det til slutt de som har behov for helsetjenester, som selv ikke etterspør legetjenester i særlig grad. Jeg synes eksempelet med skrøpelige eldre er godt, fordi at det illustrerer nettopp der hvor man kan få mye ut av å jobbe i team. Behovet til de skrøpelige eldre er at de har komplekse lidelser og uklare symptomer. Det er mange kroniske diagnoser, gjennomsnittlig mellom 3-4. De passer ikke inn i noe av de retningslinjer og veiledere som lages for enkeltdiagnoser. De har ofte polyfarmasi, de er ofte veldig dårlige, og så er det sånn at har en gradvis, sånn forfell gradvis, så det er ikke så lett å få tak på det. Det er ikke så lett å føre helsetjenesten og oppdage at nå er det et funksjonsfall. Og de krever breddetilnærming og helhet, og de trenger tid. Og faglig er det utfordrende. Det er mange diagnoser, det er masse medikamenter som er satt sammen, polyfarmasi. Det krever høy fagkunnskap og kontinuitet. Det krever også tverrfaglig samarbeid. Og det er også organisatorisk utfordrende. Altså fordi at det skal være en samhandling på tvers, både innad i kommunen og oppad mot andre linjetjenesten. I dag så er det jo sånn at sykehusene bygger ned antall senger, geriatriske avdelinger blir små. Så da er det et større andel av ansvaret går over til primærhelsetjenesten. Og da må man tenke annerledes for å kunne imøtekomme den etterspørselen. Vi har jobbet en del med hvilke virkemidler som kan bidra til å avhjelpe det her. Det første som er, det er oversikt over listepopulasjonen.
Hvordan kan man finne de pasientene i målgruppa? Jeg har sett NB bak risikostratifisering, som er et prosjekt som jeg går an i forhold til oppfølgingsteam, men jeg tenker det er vel så viktig inn i et primærhelseteam, at man rett og slett kan gjøre datautrekk og så se hvilke pasienter det som er i risiko for å ha behov for omfattende helse- og omsorgstjenester i fremtiden. Og så kan man gjøre tidlig innsats. Case finding, det vil si at legen kjenner til, du får en pasient inn på kontoret som du vet vil ha godt av å få møte et primærhelseteam, altså en annen måte å jobbe på, og merke av pasienten og la den bli deltaker i et sånt team. Og så er det sånn at det er viktig å ha infrastruktur som understøtter behovet, altså for oversikt, og da er det EPJ, altså elektronisk pasientjournalsystemet, kommer til, og da må man ha en del løsninger som hjelper teamet å få tak i de her pasientene og ha oversikt. Blant annet hvem som mottar kommunale helse- og omsorgstjenester i dag. Det vet ikke fastlegen i særlig grad, for det er ingen som rapporterer det inn, bortsett fra pasienten selv. Og så det med utskrivningsmeldinger fra sykehus, tenker jeg også er viktig. Det at fastlegen vet at nå er det en av mine pasienter som har vært innlagt på sykehus, kommer ut og har behov for mer legetjenester i kommunen. Økt tilgjengelighet for pasientene og for samarbeidspartnere. Ved å tilføre en ressurs inn i fastlegeordningen, så tenker vi at det skal være med på å bidra til at det blir lettere for pasienter og samarbeidspartnere å få fatt i primærhelseteamet og fastlegen. Jeg går bare litt sånn fort igjen der, så dere ser at selv om jeg ikke snakker om alle punkt, så står den beskrevet der. I forhold til oppfølging av pasienter, så skal man bruke mer av hjemmebesøk. Man tenker at sykepleierne skal ha selvstendige konsultasjoner med pasienten. Man tenker også at man kan tilby gruppetilbud til pasienter, der veiledning og opplæring er en viktig del av virkemidlene. Vi vil også at helsetjenesten skal være mer proaktiv i forhold til den målgruppen. Spesielt de som på en måte uteblir og ikke selv etterspør legetjenester, at primærhelseteamet kan gi et oppsøkende tilbud, for at selvfølgelig ikke tvinger seg på, men at pasienten vet at her er det et tilbud som man kan ha. Det er viktig med tidlig innsats. Man må kartlegge og identifisere personer som er i risiko for stort helse- og omsorgstjenestebehov i fremtiden. Også de som utskrives fra sykehus, som i dag er det man kaller for svingdørspasienter, som ofte er mye ut og inn, og man har ikke en god ordning, hverken i spesialisthelsetjenesten eller i kommunen i dag, til å ivareta det. Da tenker man at en teambasert oppfølging vil være det som gir dem et bedre helsetilbud. Så forebygging kan gjøres på mange nivå. Man kjenner også til å forebygge livsstilssykdommer, men det er også viktig å forebygge sykehusinnleggelser. Og da er primærhelseteamet en viktig innsatsfaktor i forhold til å forebygge det. Jeg tenker også et virkemiddel er systematiske helsekontroller av personer i målgruppa. Eldre utviklingshemmer, og at man har legemiddelgjennomgang, også de som vi omtaler som NCD-sykdommer, diabetes, kols, hjertekar og kreft. Og her kan også sykepleierne ha selvstendige konsultasjoner og gjennomføre egne kontroller. Ja, det var det jeg hadde, og så overlatte ordet til Trond, som skal snakke litt om livstilskuddsmodell. Takk skal du ha. Da er vi over på økonomi og finansiering, og det er jo ikke sånn at det er helt uten betydning, heller ikke i denne sammenhengen her. Vi skal snakke om driftstilskuddsmodellen, som er en ny modell i forhold til allmennlegetjenester i Norge. Men modellen er i bruk og i drift i forhold til allmennlegetjenester i andre land og regioner i Europa. Og de av dere som måtte kjenne til hvordan norske kommuner finansieres, vil også kjenne igjen mange elementer derfra.
Hva er essensen i da denne nye modellen? Jo, det er at dagens basistilskudd og refusjonsdelen av honorarene erstattes av et driftstilskudd. Egenbetalinger fra pasienter, det videreføres som i dag og som så vidt i den andre modellen. Det gjelder også da, enten da pasienten betaler selv eller får refundert fra trygden på grunn av at det har nådd frikortgrense. Så vi bruker i denne modellen mye uttrykket listeinnbyggertilskudd, eller tilskudd per listeinnbygger. Og dere som kjenner kommunene vet at der er det et innbyggertilskudd. Det er ikke likt for alle kommuner, det varierer litt ut fra hvordan innbyggerne ser ut i kommunen. De vil også variere her mellom praksiser, ut fra hvordan listepopulasjonen ser ut. Hvis dere måtte ta overblikket, så vil dere i dagens modell se at en veldig stor andel er såkalt aktivitetsbasert. Altså basert på de enkelte kontakter og hva som skjer der. I denne modellen her, så er hovedparten bestemt ut fra objektive kriterier. Altså ikke de subjektive. Jeg kommer tilbake til en liten figur som illustrerer det. For det er klart at det er veldig mange faktorer som har betydning for hvilken aktivitet som skjer på legekontorene. Mange av dere vil gjenkjenne det her. Noen er såkalt objektive, og det går på hvor gamle er pasienten, hvilket kjønn har de, hvordan er reiseavstandene, men også egentlig det vi kaller for subjektive kriterier. Altså det faglige skjønn som vil variere og skal variere, og også skal variere fortsatt. Og innbyggerne er ulike, mennesker til ønsker. Det er de såkalte subjektive kriteriene. De skal fortsatt gjelde, men de vil ikke lenger få betydning for finansieringen. Det er de objektive kriteriene som da veier inn, og vi snakker om et tilskudd per innbygger, og hensikten er å gi en fornuftig økonomisk ramme for de funksjoner som da legen og sykepleieren og helsesekretæren i fellesskap skal løse, men med rom for å prioritere. Så når jeg snakker nå om vi går inn på dette med tilskudd per innbygger, så er ikke det ment å angi at her er en ressursramme per listeinnbygger, men når du ser populasjonen samlet sett, så får du en ramme som skal kunne løse de funksjonene med rom for fleksibilitet ved det enkelte kontor. Her ser dere da faktoren som slår inn. Og så har jeg en stjerne på dette med helsetilstand, kom inn på det. Men alder og kjønn, levekår, reiseavstand, dekningsgrad er de objektive kriteriene. Og så i denne modellen her, og det noen vil kanskje si at vi nærmer oss her en type aktivitetsbasert finansiering, men det er noen parametre som da kjennetegnes ved altså at det er et mål eller en indikasjon på kvalitet og resultatoppnåelse, altså disse tilskudd på kvalitet, som også slår inn i noen grad. Så kommer jeg tilbake med en tabell som sier litt mer om disse og hva det betyr i kroner og øre. Og så til slutt så har vi selvfølgelig da egenbetalingen fra pasientene som videreføres som i dag. Det er en ganske lang tabell, og den er for så vidt komplisert. Her begynner dere å se dette her med tilskudd per innbygger. Den er jo da betydelig kortere enn takstabellen. Det er jo da et gode. Her må dere se litt på tallet nederst, utgjør 319 kroner. Og det er en type estimat på hva du vil få i egenbetaling fra pasientene. Samlet sett så snakker vi her om en ramme på cirka underkant av 2000 per listeinnbygger, og multipliserer du det da med antall på listen, så har du en type ramme, økonomisk ramme for de oppgavene som skal ivaretas av teamet i fellesskap. Så er det noen faktorer som betyr mye, noen som betyr lite. Alder og kjønn betyr ganske mye, så ved å ha god oversikt over kjønns- og aldersfordelingen av listenbyggerne, så er man sant å regne ut ganske enkelt og greit hva dette gir. Helsetilstand er en viktig faktor, en objektiv faktor, som vi ideelt sett skulle ha med. Dessverre så er datagrunnlaget i dag for dårlig til å ha den med.
Men vi tar den med i tabellen for å illustrere at det egentlig er en viktig faktor. Det burde ha virket inn. Og det ville gitt kanskje en riktigere fordeling, men den er god nok likevel, men vi får se. Levekår har mindre betydning. Det er da noe som sier noe om, jaha, hva er fødødeligheten i den regionen hvor kontoret ligger. Det varierer, altså fødødeligheten, eller såkalt dødelighetsindeksen, som mange vil kjenne igjen fra det kommunale inntektssystemet, den varierer litt ut fra levekår i landet. Og med dårligere levekår i henhold til den indeksen, så man vil få man noe mer enn disse 40 kroner per listenbygger, og omvendt i områder hvor du har en positiv indeks, la oss si det da. Når det gjelder dekningsgrad, så handler det om i hvilken grad bruker pasientene ved det kontoret legevakt eller legespesialist, avtalespesialist, i større eller mindre grad enn snittet. Og tenker dere i en praksis eller en kommune at dette kontoret bruker disse andre tjenestene om lag som snitt, vel, så legger man inn da disse 81 kroner per listenbygger, uten om jeg fikk svakseri. Men er det store variasjoner, så kan det slå ut. Når det gjelder da disse kvalitetsparametrene, så er den største delen er jo det som handler om spesialisering. Og i dagens finansieringssystem så er det ivaretatt gjennom påslag på honorarene. I denne modellen så gjelder det fortsatt når det gjelder egenbetalingen, men når det gjelder refusjonsdelen, så er det lagt inn som en del av den kvalitetsbaserte finansieringen. Har legen den spesialiseringen, vel så legger man inn dette beløpet per innbygger. Har man det ikke, så blir det null. Så er det noen få andre faktorer også. Og det går på oppfølging av to sentrale veiledere, nasjonale veiledere. Det gjelder oppfølging av diabetespasienter, og det gjelder oppfølging av kolspasienter. De kan du identifiseres i listen, og da er det sånn at følger man anbefalingen med en behandlingsplan med behandlingsmål, vel så utløser man disse tilskuddene, og gjør man det ikke, så får man ikke noe. Og så er det lagt inn en baseline på at underkant av en fjerdedel av pasientene i dag har behandlingsplan med behandlingsmål, og går man utover det, så får man en pluss for så vidt. Det er sånn at alder og kjønn, altså mye bestemmes ut fra listepopulasjonen. Det er i overkant av 1300 kroner, som er på en måte gjennomsnittet per listenbygger. Har man mange eldre pasienter, så, og et tyngdepunkt der, så vil man få et høyere beløp. Har man en ung og frisk populasjon, vel, så kan beløpet bli noe lavere. Men det er det dere vil kjenne igjen fra systemet for kommunene. Og for de som da ønsker å regne mer detaljert, nå er dette 2016-tall, og vi skal jo opp i 2018-tall. Men det er da dette tilskuddet per innbygger, som da varierer ut fra hvilket kjønn pasienten har, hvilken alder pasienten har. Det er ikke ment å være en ressursramme per pasient, men samlet sett så skal det gi en fornuftig økonomisk ramme for praksisen i forhold til å vareta de funksjoner teamet skal ha etter helse- og omsorgstjenesteloven. Så er det sånn at kontoren i dag også utfører legeerklæringer i forhold til NAV-systemet. Det ligger da utenom, det er ikke oppgaver etter helse- og omsorgstjenesteloven. Så om man begynner å finregne her, så må man da legge til at disse NAV-refusjonene, de får vi som før. Da er det honorarmodellen og Ole Jørgen Grannes som overtar stafettpinnen.
kommunalmodellen er den andre måten å finansiere primærhelseteam på. Denne modellen ligner veldig mye på dagens finansiering av fastlegene. Og dermed så har den altså en tredelt finansiering. Det er på en måte en tilskuddsdel. For fastlegene så er det per capita-tilskudd. Det er takstrefusjoner, og det er egenandeler fra pasientene. For, helt konkret, for de forskjellige grupperne, så fastlegene vil i primærhelseteam bli finansiert som i dag. Det samme gjelder helsesekretær. De skal være hjelpepersonell for lege, og kan ikke utløse takster selvstendig. Det nye er at sykepleier skal få egne takster, og skal kunne utløse takster selvstendig. Og, men også der så blir det på en måte en kombinasjon av et basistilskudd og takstfinansiering og egenandeler. For å si litt mer om sykepleier, så vil det bli opprettet takster. De er ikke besluttet enda, men det blir opprettet ulike takster for sykepleiers arbeidsoppgaver. Og her nevner vi noen eksempler på oppgaver som sykepleier skal utføre, og som de kommer til å kunne utløse takster for. Sykepleier skal også kunne ta egenandeler fra pasientene, og de egenandelene skal inngå i egenandeltak 1-ordning, altså frikortordningen. Totalt sett så skal takster og egenandeler utgjøre om lag 50% av den kostnaden som er avtalt for sykepleier, altså den ressursen som er avtalt for praksisen. Den andre halvparten, det utgjøres da av et basistilskudd som skal være et flatt basistilskudd. Fastlegene, de har et per capita-tilskudd, altså tilskuddet er altså avhengig av hvor mange innbyggere som er på fastlegens liste, men for sykepleier så vil det være et flatt basistilskudd som strengt tatt er uavhengig av hvor mange innbyggere som er på lista, men som skal utgjøre halvparten av den sykepleierressursen som er avtalt av mellom praksisen og kommunen. Og takstinntektene, de skal gå til praksisen, og det er dermed også praksisen som inngår oppgjørsavtale med Helfo, og praksisen som får takstinntektene og egenandelene. Takstinntektene går altså ikke til sykepleier eller til fastlegen. Så dette er veldig kort gjengivelse av hovedelementene i honorarmodellen. Det er altså, som dere ser, så er det altså en finansieringsmodell, honorarmodellen som ligner veldig på dagens finansiering av fastlegene, og så er det en annen modell som da er sterkt avvikende fra dagens finansiering. Så det blir spennende å se på effekter av de to ulike finansieringsmodellene. Ja, da har dere fått en gjennomgang av noen av temaene, og da er det åpent for spørsmål. Da står de klare til å svare her, så ja, vær så god. Det er fint om du sier hvem du er og hvor du kommer fra. Du skal få en mikrofon. Elisabeth Svensen heter jeg, kommuneoverlege i Seljord i Telemark, en liten kommune. Og vi er da i den situasjonen at vi faktisk har fastlønn for leger.
Og denne såkalt nye, helt nye driftsfinansieringen ligner jo veldig mye på det gamle fastlønnstilskuddet som de sin tid hadde. Men det som overrasket meg var det som ble sagt helt til slutt, at alt som vi driver med, altså alle disse Helfo eller NAV, NAV-refusjonene knyttet til attester, uførhet, sykemelding, antar jeg, og så videre, skal holdes utenfor listeinnbyggertilskuddet. Stemte det, eller? For det, altså, det forutsatte på en måte at dette tilskuddet skulle dekke virksomheten, og at egenandelene var det som kom i tillegg. Ja, skjønte nesten det var deg ut fra jeg så deg. Det er sånn at det er da oppgaven etter lov om kommunal helse- og omsorgstjeneste som er en del av forsøket. Og så er det samtidig en del oppgaver i forhold til legeerklæringer. Hører du meg forresten? Er det stemt på? De er ikke en del av forsøket. Det i denne modellen her så vil behandle kravmeldinger, altså med denne modellen her så vil behandle kravmeldinger sendes enn før. Og der vil det da være egentlig da informasjon om egenbetaling, egenandeler for pasienter, mens da disse el-taksene vil gå på vanlig måte, sånn at de er ikke en del av systemet, sånn at sånn sett så forblir, altså i en ren fastlønnsmodell i en kommune, så vil jo egentlig legene, dette er kommunens risiko og ikke legekontors risiko, og det er jo essensen her. Her i en privat praksis så vil du ha mindre usikkerhet, men akkurat den delen som går på NAV-refusjonene, så vil den bestå. Bare en veldig kort kommentar til det. Når dere snakker nå, så forutsetter dere nesten at alle leger i landet jobber såkalt, jeg sier såkalt privat, det er jo en gjennomsponset privat virksomhet. Men jeg synes det hadde vært interessant om det hadde vært lagt inn et premiss om at man ønsket også fastlønnskommuner inn i forsøket. Ja, vil jeg jo si at vi er på, vi kanskje et spørsmål til oppdragsgiver her. Okay. Men jeg kan svare på det, og i prosjektet så ønsker vi gjerne å få med en kommune som også har leilet på fastlønn, nettopp for å se hvordan primærhelseteam, om det slår ut på en annen måte i den type praksis enn der det er selvstendige fastleger som jobber. Ja, så vi er åpne for det. Vi vil gjerne ha en søknad fra oss og en kommune med fastlønn av leger. Ja, da er det en person der. Du peker på meg. Ja. Sånn funker den. Det høres bedre ut. Jeg heter Marit Kamei, bydelsforlege på Sagene i Sagene bydel her i Oslo. For oss som leder fastlegetjenesten i Oslo, som er bydelsorganisert, så er det en viktig presisering som jeg forstår har kommet fra direktoratet, at også bydeler søker som selvstendige på en måte enheter som kommuner ellers. Det er nok en del av mine, det er veldig få Oslo-folk her, ser jeg. Det er veldig omtrent at jeg ser bare, ja, der har jammen med en av mine bydelsoverlegekolleger, Katrine, det var bra. Ellers er det veldig få fra Oslo, så det er godt at det blir sagt konkret, fordi at noen sikkert får med seg den streamingen. Jeg sa en annen ting som jeg tenkte på, det er at Oslo har per i dag 3 lokalmedisinske senter med fast ansatte fastleger. Det finnes også en del virksomheter i Oslo som har fast ansatte leger, men da ikke i fastlegepraksis. Det jeg lurer litt på er dette med et felles driftsselskap. Hva legger dere i det? Fordi sånn som jeg for eksempel, som da leder et lokalmedisinsenter i vår bydel, der er mine leger og alle ansatte på lokalmedisinske senter er ansatte i bydelen. Vil vi måtte omorganisere det, etablere et eget AS for å oppfylle de kriteriene som er stilt for å søke? Ja, jeg kan ta det første du sa først, angående bydeler i Oslo. Sånn som tjenesten er organisert i Oslo, så er det jo delegert stor myndighet til bydelene og med politisk ledelse, så at bydelene kan søke på samme måte som kommuner i andre deler av landet. Det har jeg bekreftet til de bydelene som har spurt om det. Og det siste her, så
vi ønsker jo ikke at pilotprosjektet skal medføre store organisatoriske endringer, sånn hverken tilsettingsmessig eller eiermessig. Så at vi ønsker at det skal tilpasses til de strukturerne en har, og det kan jo være veldig forskjellig. Så det som er viktig i søknaden er å få beskrevet hvilken modell dere har, og så beskrive hvordan primærhelseteam og den organiseringen, de forventningene og krav vi har til ledelse da, i praksisen, blir ivaretatt i deres modell. Det vi er opptatt av er at det skal være felles ledelse, for eksempel av helsesekretær og sykepleiere, så at det er en som har et lederansvar for de, og også ivaretar systemansvaret i praksisen, sånn at de jobber enhetlig ut fra de føringene som vi ønsker også ivaretatt i primærhelseteam-prosjektet. Ja, jeg har ikke sett noen flere hender her, ja. Ja, det kan du gjøre. Jeg skjønte faktisk ikke, og det er sikkert, altså det er en sånn teknisk dummingespørsmål, men disse to beløpene det ble operert med, det er 25 000 per lege per år, stemmer det? Og så er det 125 000 per lege per år. Og jeg har ikke helt forstått hva som er hva. Nei, men jeg kan utdype det litt nærmere. 25 000, det går da til kommunen som deltar i pilotprosjektet. Okay. 25 000 per fastlege som deltar. Hos oss vil det bli 150 000 til kommunen? Da blir det 150 000 til kommunen hvert år for å lede prosjektet lokalt og følge opp det. Og til da det legesenteret så vil det komme 128 000 per fastlege som deltar, som da skal brukes til utviklingstiltak, det kan være noe med organisering, leie, opplæring, forskjellige ting, som da den har 128 000 til. Det er 750 000 for deg, hvis det var 6 stykker. 150 000 til sammen. 750 000. Altså 128 000 per fastlege, hvis det var 6 stykker, hørte sånn ut. 4. Da blir det 500 000. Og så kommer lønn til sykepleier, kommer i tillegg. Fra dere? Ja. Eller gjennom finansieringsmodellen. Ja, ja, det gjør det. Så det kommer ikke som et tilskudd, men det kommer i tillegg til de midlene som er her nevnt spesielt i tilskuddsregelverket. Men kom det frem mot det her? Jeg ser om å bruke mikrofonen på grunn av streamingen. Nei, men da er jeg fortsatt forvirret da, fordi at 25 000 går til kommunen per fastlege. 125, eller var det 128? 128, ja. Går til hver fastlege i min kommune, da til kommunen, men ellers til legene, per lege. Til legekontoret. Og så kommer det i tillegg et tilskudd i denne driftsmodellen, da, som jeg er interessert i, til sykepleier. Er det sånn å forstå? Også i honorarmodellen. Altså, ja, jeg skjønner at det er begge. Jeg sa at finansiering av sykepleier er lagt inn i begge finansieringsmodellene. Så det er utenom det tilskuddet her som er konkret. Det skjønner jeg, men i denne honorarmodellen så forstår jeg at det stort sett er takstbasert. 50% er takstbasert. Ja, mens i driftsmodellen, hvordan er da sykepleierlønnen finansiert? Det, altså jeg nevnte et tall på ca. 2000 kroner per listeinnbygger, og det innarbeider jeg. Det er når du ser bort fra egenbetaling, eller det med, så inkluderer det også avlønning av både lege, sykepleie og helsesekretær. Ja, så i denne listeinnbyggersummen. Ja. I disse rundt 2000 kroner så skal det summe gi en ordentlig fornuftig ramme for de tre. Takk. Da kan vi ta det her oppe. Kristoffer, der oppe. Ja, takk. Jan Emil Kristoffersen, Legeforeningen. Vi har jo hatt en del dialog på både faglig innhold og på de merkantile siden av dette over tid, og ser at modellen som nå ligger reiser en del spørsmål. Spørsmål som jeg har stilt før, og som jeg velger å gjenta her likevel, er for det første knyttet til ansvarsavklaringer i en ledelsesmodell som er for så vidt veldig tydelig linjeledelse overfor helsesekretær og sykepleier, men
som beskrives som et systemansvar for virksomheten for øvrig, men med en mer uklar ledelseslinje overfor de øvrige legene i praksisen. Legeforeningen har sett at det er behov for avklaringer overfor hvilket ansvar denne lederen kan komme i, og det gjelder fortsatt både i forhold til uønskede hendelser, altså helsetilsynets ansvar, og i forhold til feil taksbruk, som jo vil være en ganske stor risiko for i et nytt system hvor taksten også er fastsatt ensidig uten at partene har hatt mulighet til å drøfte fortolkning av takstene. Det er det ene spørsmålet. Det andre spørsmålet er knyttet til selve økonomimodellene. Begge modellene er jo igjen fastsatt ensidig, og det har ikke vært muligheter for noe god og grunnig refleksjon rundt modellene. Har dere gjort resultatregnskapssimuleringer for å se hvorvidt dette egentlig står seg? Jeg spør fordi at vi forstår at det er lagt inn en risikoreduserende modell som er slik at hvis den enkelte lege gitt visse kriterier går med et underskudd på sin personinntekt på mer enn 100 000, så skal det som går utover 100 000 i tap kompenseres. Så har vel også direktoratet lagt inn et resiprokt behov på statens vegne for å inndra inntektsøkninger som går utover 100 000 kroner. Det er vel for så vidt også, Elisabeth, elementer som vil angå den enkelte kommune, bare så det er sagt. Der hvor legene er fastlønnet. Så ikke gled deg for tidlig. Takk. Så det med ansvar her, så er jo altså helsesekretær og sykepleier er jo ansatt i praksisen og må jo ha en av reglene som sin leder. Og da er jo den leder for de, og på en måte er altså ansvarlig for det de levere av faglig innhold i sitt arbeid. Det er jo vanlig tenkning og rundt prinsippet for ledelse i helsetjenesten også, det er en jobb i team. Og så har den enkelte helsearbeider også et selvstendig ansvar for å yte faglig forsvarlige tjenester i tråd med den faglige kompetansen den har. Så der er det både et ansvar i praksisen og hos den enkelte helsearbeider. Og så har jo fastlegen har jo et ansvar for det medisinske ansvaret for sine pasienter på lista, og når en jobber da i team, så jobber jo også sykepleier og helsesekretær innunder det ansvaret som den har. Og da er jo det her nært knyttet også til den opplæring og veiledning som det helsepersonellet må få i sitt arbeid for å yte en god tjeneste. Så vi mener at det er ivaretatt med den modellen vi har skrevet. Når du nevnte det med feil takstbruk, så har vi også vurdert det med sykepleietakse i honorarmodellen, og det kan jo Ole si litt nærmere om. Ja, det er som det framgår av de dokumentene som er sendt ut, så er det jo gjort noen vurderinger av hva vil være sannsynlige takstinntekter for sykepleier. Og det erfaringsgrunnlaget er jo begrenset, sånn at det er en risiko der. Men det vi sier, som du også viser til, er at vi legger opp til at hvis det viser seg at taksene for sykepleier gir for dårlige inntekter for praksisene, så bør taksene justeres. Og i og for seg også den andre veien, hvis det viser seg at taksen eller honoraren er satt veldig høyt, og at taksinntektene blir veldig store, så ønsker vi rom for å kunne justere taksene ned. Så på en måte vi vil følge med på taksinntektene for sykepleier, og se at de blir omtrent som estimert. Inntektene blir omtrent som estimert. Skal jeg bare supplere litt i forhold til når det satt opp dette beløpet på snøyd 2000 i denne driftstilskuddsmodellen, så er det utført en forventning om at det vil treffe rimelig fornuftig i forhold til praksisene vi har sett på tall. Det er jo begrenset statistikk, men det er klart at det er en annen modell som,
Og det er forskjeller mellom praksis i dag i forhold til inntjening, selv om listepopulasjon kan være lik. Og en annen modell som garanterer at det blir likt resultat, det er jo ganske vanskelig. Mm. Da er det andre rad her. Ja. Nils Fåberg fra Kringsaker kommune. Er den på? Ja. Ja. Jeg har to spørsmål. Et kommer fra et av de legesentrene som har vært rundt og snakket med. De lurer på, ja, hva skjer hvis sykepleieren da blir sykemeldt? Og så har han utvidet det hvis sykepleieren blir bort av andre årsaker, enten permisjon eller vakansestillingen. Så tolker jeg nesten litt sånn at driftstilskuddsmodellen, der vil kanskje bare løpe og gå, mens honorarmodellen, da vil jo et inntektsgrunnlag bli borte. Lurer på om du kunne svart noe mer utfyllende på det. Andre spørsmål handler om kommunens rolle. I den rapporten som det er laget, så står det litt om kommunens rolle, men det er mye knyttet opp til ja, internkontrollsystem og den tenkningen der. Etter mitt syn så er det litt begrensende, jeg tenker mye via det. Så jeg lurer på om dere kunne utgifte det litt. Ja, til det siste så er jo nettopp det her det er jo et utviklingsprosjekt. Det gir muligheter for både å utvikle og gjøre erfaringer med ny drift i legepraksis. Men det er også et viktig element, det her med et samarbeid med de øvrige deler av kommunens helse- og omsorgstjeneste. Så det er jo et område som det blir også veldig viktig å følge, og som vi tror at for kommunene kan det her være med på å, ja, å skape også både endringer og positive effekter ut i andre deler av tjenesten. Det at en får en sykepleier inn i en legepraksis er jo mange plasser helt nytt, og det kan gjøre noe med oppgavefordeling mellom si omsorgstjeneste og legetjeneste som er lokalisert til fastlegepraksis. Så det, vi tror at det her kan påvirke utviklingen også i andre deler av helsetjenesten i kommunen, og at kommunene som blir med i piloten benytter også den muligheten til å se på tjenesten samlet sett, ikke bare primærhelseteamet. Så det er viktig, og når det gjelder det med sykepleier som kan forsvinne, ja, det kan det i hvert arbeidsforhold, og da tenker vi at i prosjektet her så er det gjøren som en bruker og på en måte erstatte sykepleier som eventuelt forsvinner ut av ulike årsaker med en ny. Det forventer vi at kommunene gjør, så at de ikke på en måte ikke gjennomfører prosjektet sånn som er forutsatt med sykepleier i tiden. Men da er det legesenter som sitter med risikoen for inntektstapere? Ja, men da er det legesenter som sitter med risikoen på inntektstap, hvis det blir mye sykemelding hos sykepleier eller lignende? Det beror jo egentlig også på, som du sier, så er det jo dette her på legekontoret, men det beror jo også på den avtalen, praksisavtalen, som gjelder vil komme mellom praksisen og kommunen, og jussen vil vi ha en runde på etter lunsj. Janne Myhl ber om en replikk, og så er det der på første rad. Viktig, slik som Rolf Vindsboll nå svarte på dette med ansvarsforhold, og at Legeforeningen er tydelig på å si at vi opplever at endret ansvarsforhold og ansvarsrettslige utfordringer fremstår fortsatt som helt uavklarte. Så får vi håpe at Hilde Skagestad avklarer de juridiske forholdene etter lunsj. Da er det Sagene. Det 3 år er jo veldig kort tid, og det er en radikal endring i fastlegepraksisene i Norge å ta inn sykepleier. Og det er jo en historisk grunn til at vi har veldig få sykepleiere i fastlegepraksisene våre. Ligger det i dette som Helsedirektoratet nå drar i gang, at det er en reell mulighet for at man etter at dette prosjektet over faktisk ser for seg å ha sykepleiere inne i fastlegepraksiser som selvstendig på en måte takstsubjekt? Det er det ene spørsmålet, og det er noe som våre fastleger er opptatt av hvis de skal på en måte gjøre en såpass stor opplæringsjobb og tilretteleggingsjobb i en hektisk hverdag som dette vil kreve.
Og den andre tingen er at jeg faktisk ikke helt skjønte hva du sa når det gjaldt den ledelseslinja som vil for eksempel være fra meg som bildsoverlege og til de fast, altså de vanlige fastlegene, hvis noen vanlige fastleger, altså ikke fast ansatte fastleger, søker å bli med i prosjektet. Jeg forstod ikke helt hva dere sa der. Kanskje jeg skal bare vente til Hilde kommer, men ja, det var litt uklart. Skal du si noe for han? Nei. Da tar vi første rad. Jeg heter Steiner Johansen, er avansert geriatrisk sykepleier i Bergen kommune. Jeg lurer litt mer på hvordan tenker man seg sykepleier skal jobbe, altså faglig sett, hvor selvstendig skal man være, hva kan man gjøre, sette opp lister, eller ta inn egne pasienter uavhengig av legene, eller skal de henvises fra lege, og hva kan jeg gjøre? Ja, vi har jo tenkt at sykepleier skal kunne jobbe selvstendig og ha liste og følge opp egne pasienter. Men også gjøre sånn at man kan jobbe i team, og så rett og slett man kan ha konsultasjoner i samarbeid med fastlegen i enkelte pasienter som kanskje trenger en prekonsultasjon og en konsultasjon, og så følge opp i etterkant av konsultasjonen. At man rett og slett bruker mer tid på den målgruppa som vi vet har behov for. Så en del av takstene går jo faktisk til konsultasjoner for sykepleier. Da er vi en del. Ok. Skal du si noe mer? Jeg tenker bare at til de spørsmålene om det her med ledelse og linjer og ansvar der, så er det viktig at vi skal, kan ta tydeligere hva vi mener i den sammenhengen også, og gjøre det tilgjengelig på nettet. Det vil være en del sånne spørsmål som det kan være like greit å svare ut også, så at alle får utfyllende kommentarer på det. Så og gjerne med noen eksempler som vi kan gå og vise det. Mm. Ja. Da et siste spørsmål før lunsj. Ja, takk. Det var just Taffel fra Legeforeningen. Jeg spør litt særlig den driftstilskuddmodellen, for der er det jo sånn at der har man, eller man kan si at innføringen av primærhelseteam vil jo tilføre fastlegene oppgaver, samtidig så vil jo ikke frata dem noen oppgaver. Dette er jo ressurskrevende pasienter, og vi er veldig positive til det, at de får oppmerksomhet. Samtidig så skal vi jo sørge for at fastlegene har arbeidsvilkår, da. Man kan jo tenke seg at i en sånn omprioritering, så kan man se at svaret kan bli listereduksjon, for at man skal komme gjennom arbeidsoppgaver. Det har vi en side mot rekruttering, selvfølgelig. Det kan bli økt behov for det. Men det har også en side mot finansiering, særlig da under den driftstilskuddmodellen, hvor et eller annet sted står det et skjæringspunkt for hvor liten liste du kan ha. For det er de siste kronene du tar inn gjennom modellen som du skal leve av, da, som utgjør lønnen, så å si. Det var det ene. Det andre er, vi er nødt til å gi leger som ringer oss råd om de skal søke, og eventuelt hva de skal skrive i søknaden. Der kan vi jo tenke oss at man ser for seg at man ønsker å ta forbehold. Det ene er jo finansieringsmodell. Man ønsker en av de modellene. Man har tilrettelagt en praksis og kjøpt inn utstyr for å drive aktivitetsbasert. Da er man ikke interessert i drifttilskuddmodell. Det kommer andre som har andre prioriteringer, da. Hvordan forholder dere til slike forbehold? Ja, og man kan også tenke seg andre, mer prinsipielle og detaljerte forbehold som kan gå utover dette, da. Hvordan vil dere så forholde dere til det? Vi har jo bedt om at de i søknaden sier hvilken finansieringsmodell som en ønsker å være med og prøve ut. Og det er klart, da gir det jo en mulighet til at en kan skrive at ja, den ene modellen er en ikke særlig interessert i. Samtidig så ønsker jo vi at det først og fremst det å være med i pilotprosjektet som er det viktige,
på at det kan være at en del blir motivert også til å prøve den ene eller andre modellen. Vi er jo litt avhengig av hvor mange søkere vi får og hvor, hvilket utvalg vi får, at vi da kan jobbe nærmere med de som i utgangspunktet er motivert for å være med i pilotprosjektet, og som kanskje kan være åpen også for andre modeller, altså, eller enn den de primært ønsker. Så det å på en måte kunne ha en prosess videre, så at ikke døra er låst ved søknaden for eventuelt en av modellene, det ønsker vi jo i utgangspunktet. Men at de kan uttrykke på at deres primære ønske er, det er klart at det spør vi om. Ja, mitt navn er Hilde Skagestad. Når det gjelder de juridiske forholdene, så har utgangspunktet vårt for arbeidet vært at vi skal prøve å endre så lite som mulig. Vi skal prøve å legge til grunn de lovene og forskriftene som gjelder. Det er jo da først og fremst helse- og omsorgstjenesteloven. Den har jo bestemmelser om formålet og kommunens ansvar for å tilby tjenester og hvilke tjenester kommunen skal ha, og vektlegger jo også helsefremmende og forebyggende arbeid. Helse- og omsorgstjenesteloven har jo også en bestemmelse om forsvarlighet i tjenesten, og den må vi også se sammen med forskrift om internkontroll, som nå heter forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring i helse- og omsorgstjenesten. Og man skal jo da innføre et system hvor man skal ha et styringssystem som omfatter hvordan virksomhetens aktiviteter skal planlegges, gjennomføres og evalueres i samsvar med den forskriften. I tillegg så har vi jo fastlegeforskriften. Den ligger også fast. Det blir ikke endringer den utenom et punkt som jeg kommer tilbake til. Og ved siste revisjon så ble jo kvalitets- og funksjonskravene i den vesentlig endret og utvidet, sånn at der er det mange gode bestemmelser å lene seg på, også når det gjelder primærhelseteam. Og vi legger heller ikke opp til noen endringer som sådan i oppgavefordelingen i helse- og omsorgstjeneste der ute, som et utgangspunkt. Når det gjelder denne lov om pensjonsordning for sykepleiere, så har departementet orientert om at de legger til grunn at den også vil gjelde for forsøksperioden for sykepleiere som jobber i primærhelseteam. Pensjonsordningen, det er jo en såkalt yrkesordning som gir medlemskap til en profesjon, sykepleiere. Og formålet var jo da å sikre at sykepleiere er i samme pensjonsordning selv om de skifter arbeidsgivere, og uavhengig om de er ansatt i offentlig eller privat sektor. Et annet formål var også å sikre rekruttering til sykepleieryrket. Og disse formålene er jo også relevant i forhold til etablering av et primærhelseteam. Så sykepleierordningen er en offentlig tjenestepensjonsordning. Så det innebærer at sykepleiere ansatt i primærhelseteam, eller sykepleiere i primærhelseteam ansatt i en kommune eller hos en fastlege, vil være pliktige medlemmer i pensjonsordning for sykepleiere. Og dersom en sykepleier, for eksempel som er ansatt i et helseforetak, søker om permisjon for å jobbe i primærhelseteam, så må vedkommende ansettes hos fastlegen eller kommunen, som da vil få et ansvar for pensjonsinnmelding i tråd med sykepleierpensjonsloven. Ja. Formålet med folketrygdloven, det er å gi økonomisk trygghet med blant annet å kompensere for særlige utgifter når det gjelder sykdom, skade og uførhet. Og i utgangspunktet så dekker jo ikke folketrygdloven forebygging, selv om mange av tiltakene har forebyggende karakter. Og gjeldende forskrift om stønad til dekning av undersøkelse og behandling hos lege, det har takster som likevel har et visst element av forebygging. Men signalet fra departementet har vært at hoveddelen av sykepleiers arbeid ikke skal være primærforebyggende. Og vi legger utgangspunktet til grunn at gjeldende regelverk er tilstrekkelig. Men det vil bli utarbeidet en forskrift om forsøksordning med primærhelseteam, som vil bli hjemlet i lov om folketrygd. Her vil vi ha en formålsbestemmelse og en virkeområde, og denne forskriften vil da gjelde retten til å utløse refusjon fra folketrygden for behandling i primærhelseteam. Retten til å utløse en slik refusjon, det forutsetter da en særskilt avtale med Helsedirektoratet. Forskriften vil ha bestemmelse om at trygden yter stønad til dekning av undersøkelse og behandling utført av sykepleiere i primærhelseteamet.
Den vil ha bestemmelser om egenandel. Medlemmer betaler egenandeler for undersøkelse og behandling utført av primærhelseteamet etter fastsatte satser. Og disse forskriftene, eller denne forskriften, vil da også ha bestemmelser om takster for sykepleiere i primærhelseteam. Denne forskriften som det jobbes med, vil planlegges det at skal bli satt i kraft 1. april 2018. Og det gjelder egentlig alle de endringene vi skal ha da, det er at de skal tre i kraft 1. april 2018. Så er det fastlegeforskriften, den regulerer jo da allmennlegeoppgavene. Og den regulerer jo allmennlegeoppgavene for fastlegen, og vil jo da også bli lagt til grunn i primærhelseteamet. Hvis vi skulle ha gått inn på og gitt selvstendige oppgaver til sykepleier, så måtte vi ha revidert hele fastlegeforskriften. Det legger vi ikke opp til, så vi legger opp til bruk av en medhjelpermodell, akkurat slik det er i dag. Helsesekretær på fastlegekontoret i dag, som tar blodprøver og gjør en rekke oppgaver, er i praksis en medhjelper, og vi bygger videre på det samme prinsippet. I fastlegeforskriften paragraf 9, som gjelder denne økonomiske tredelingen som er i dag for fastlegeordningen, så vil vi få et nytt annet ledd som vil omtale det økonomiske vederlaget for sykepleiers arbeid i primærhelseteam. Og det vil da bestå av et flatt rundsumtilskudd fra kommunen og de til enhver tid gjeldende satser for egenandel og refusjon fra folketrygden for utført arbeid. Så vil det også komme et nytt tredje ledd i paragraf 9 i fastlegeforskriften. Vederlaget til fastlege og medarbeidere i primærhelseteam i driftstilskuddsmodellen vil i pilotperioden bestå av et listeinnbyggertilskudd, vektet etter objektive kriterier, et tilskudd basert på kvalitet og oppnådde resultater, samt de til enhver tid gjeldende satser for egenandel. Det vil ikke bli utbetalt utjamningstilskudd for sykepleiere. I tillegg så skal vi se på avtaler, og da er det i utgangspunktet to avtalemaler vi har tenkt for oss. En som er en tilleggsavtale til den individuelle avtalen, og en som er en tilleggsavtale for praksisen. Den avtalemalen som vil gjelde for praksisen kan man dele i to. Det gjelder jo da avhengig av kommunens økonomiske ansvar om de velger honorarmodellen eller driftstilskuddsmodellen. Om det da denne siste avtalemalen blir en to ulike, eller om vi tar de to ulike økonomiske kapitlene i samme, det har vi ikke bestemt ennå. Avtalemalene er ikke ferdige. Vi lager ikke helt ferdige avtaler, vi lager mal, samme måte som individuell avtale som foreligger i dag, er en mal som tilpasses den enkelte avtale mellom en fastlege i dag og kommunen. Så disse avtalene vil være et tillegg til bestemmelser i rammeavtalen 43-10 og til individuelle avtaler for fastleger i legepraksisen. Og der hvor det er aktuelt, så vil det da bli gitt midlertidig suspensjon av enkeltbestemmelser i de avtalene, gjeldende avtaler. Som da vil gjelde, denne suspensjonen vil da gjelde i prosjektperioden fra 1. april 2018 til 31. mars 2021. Her vil vi regulere da kommunens oppgaver og plikter. Kommunen skal administrativt legge til rette for virksomheten, informere kommunens innbyggere om hvilke fastlegepraksiser i kommunen som deltar i primærprosjektet, sørge for at det etableres møtearenaer hvor partene kan møtes for å diskutere ting som trengs å diskuteres i perioden. Vi vil også regulere praksisens oppgaver og plikter. De skal jo da innrette sin virksomhet i tråd med formålet, og de skal også delta på de møtearenaene hvor det er aktuelt, og partene kan innkalle hver for seg, har vi tenkt at det er de som må kunne gjøre. Og de skal jo da disponere en kvalifisert sykepleier for sin virksomhet, og de skal disponere tilstrekkelige administrative ressurser. Og vi vil også ha med et punkt om det som ble nevnt her i stad,
til spørsmålet om det, at ved lengre fravær, altså da snakker vi ut over ordinær ferie, så plikter legepraksisen å sette inn vikar i tilsvarende stillingsbrøk i vakansperioden. Ja, og fastlegepraksisen selv må jo da på egnet måte sørge for at listeinnbyggerne er informert om at praksisen deltar i prosjektet. Og vi vil da også ha kapittel som nevnt, A og B, om i forhold til disse ulike modellene, honorarmodell og driftstilskuddsmodell. Takk. Ja, jeg heter Kirsten Petersen, jobber med IKT i prosjekt primærhelsetjeneste, eller primærhelseteam. Det er sånn at IKT det skal understøtte teamets arbeid, og ikke være en drivkraft i seg selv. Vi har derfor vært nødt til å vente på at selve innretningen på forsøket skulle være beskrevet før vi kunne begynne å jobbe med IKT-støtten. Det betyr at dette er et pågående arbeid, det er altså ikke ferdigstilt. Det vi gjør, det er at vi tar utgangspunkt i behovene. Og da ser vi for oss behov knyttet til primærhelseteamet, altså de ansattes behov. Vi tar utgangspunkt i pasientens behov, helsedirektoratet og Helfos behov. Når vi har fått beskrevet de behovene, så lar vi brukerhistorier for å identifisere reisen gjennom de ulike system, hva behovet er, og lage en kravspesifikasjon med bakgrunn i det. Så lager vi løsningsalternativ, og da er det en diskusjon med leverandørene på hva er det som er mulig å få til innenfor de systemene vi har i dag. Og vi definerer da altså hva vi må ha på plass, og hva vi kunne ønske oss og bør ha på plass. Og så tar vi sikte på at vi skal ha en leveranse til 1.4. på det vi må ha på plass. Så vet vi jo, mange av oss som har jobbet på dette området i noen år, at det å få leveranser fra systemleverandørene kan ta tid. Det er krevende prosesser vi går i gang med. Så hvis det er sånn at vi ikke har det vi må ha på plass til 1.4, så må vi beskrive alternative løsninger for leveranse for å kunne starte forsøket. Det er ikke sånn at IKT manglende IKT-støtte skal stoppe forsøket. For å ta et eksempel, Knut Berglund nevnte også dette tidligere i dag. Det er sånn at primærhelseteamet de skal da følge opp pasienter etter utskrivning fra sykehus. De skal følge opp innen 3 dager etter utskrivning. Men fastlegene får jo ikke beskjed om utskrivning fra sykehus. Så hvordan skal vi håndtere det? Og da har vi sett for oss at det kan løses ved at de elektroniske meldingene som i dag sendes mellom spesialisthelsetjenesten og omsorgstjenesten, at de også kunne sendes til fastlegene. Men det finnes et hav av meldinger, eller i hvert fall ganske mange, sånn at vi må greie å identifisere hvilke av disse meldingene er det viktig at fastlegene og primærhelseteamet får. Det er også et kapasitetsspørsmål for leverandørene. Hvor mye skal de, og mange meldinger skal de gå i gang med å få overført til fastlegene. Men vi må også identifisere hvilke meldinger er det viktig at de får på fastlegekontor, sånn at de ikke blir en overload av meldinger. Hvis en tar utgangspunkt i pasienten, så har vi sett for oss at det er viktig at når man bytter fastlege, så skal det være informasjon på de nettsidene om at
et legekontor, og dette en fastlege som deltar i primærhelseteam. Det er også sånn at det lages løsninger for teambestilling via nett. Nå kanskje ikke den målgruppen som dekkes her i primærhelseteam, som skal være den primære målgruppen, de som er de største brukere av denne løsningen. Men jeg tenker at på sikt så vil det også være en viktig funksjon for dem å kunne gå inn og bestille teamet, og at de også skal kunne bestille teamet hos sykepleier. Videre så ønsker vi at man skal kunne ta i bruk videokonferanse. En kan jo tenke seg videokonferanse i samhandling med spesialisthelsetjenesten hvis man er koblet på helsenett. Vi ser det også i sammenheng med avstandsoppfølging, som jo skal kobles på dette forsøket, håper vi, på sikt i løpet av 2018, men det er ikke på plass det første i fjerde i 2018. Når det gjelder sykepleier og IKT, så må da sykepleier ta i bruk det journalsystemet som finnes på legekontorene i dag. Da må de logge, eller legges inn i systemet. Primært hadde vi ønsket oss at de kunne legges inn med en egen rolle, rollen sykepleier i journalsystemet. Etter samtale med leverandørene så ser vi at det kun en journalleverandør som har utviklet rollen sykepleier, og det har de gjort i forbindelse med at systemet brukes på legevakt. Hvordan man skal løse dette, det har vi ikke helt kommet frem til enda, men en eller annen form for løsning på den rolle og tilganger som sykepleieren skal ha, må vi finne. En nødløsning, eller at de registreres inn som, på samme vis som legene gjør. Sykepleierne skal dokumentere i journalsystemet, i journalnotat, på samme vis som fastlegene gjør det. Vi ønsker oss funksjonalitet som gjør at du kan sortere, for eksempel at fastlegen kun ser sine journalnotat, og at sykepleieren ser sine, eller at man kan se begge deler. Dette vet vi ikke om vi får til, men det har vi lagt inn ønske om. Sykepleiere må også kunne motta og sende meldinger. Det betyr at det må være en meldingsboks som sykepleier skal ha tilgang til, der meldingene kommer. Og de må opprettes med en profil i adresseregisteret, sånn at de kan sende og motta meldinger til seg. Vi har heller ikke landet hvordan dette skal løses. Dette er altså en pågående prosess. I forhold til finansieringsordningen så er det ulike behov i forhold til honorarmodell og driftstilskuddsmodell. Det er sånn at i dag sendes behandlerkravmelding fra fastlegekontoret inn til Helfo, og det er hver enkelt fastlege som sender det. Nå er det sånn at sykepleier skal skrive takster, men sykepleier skal ikke sende inn behandlerkravmelding. Det er det leder av praksisen som skal gjøre, eller kommunen. Eller på vegne av kommunen da. Vi må finne en løsning for hvordan leder for praksis skal kunne sende inn den behandlerkravmeldingen. Og det har vi definert som en må-funksjon, som en kritisk funksjon å få på plass. Hvis man ikke greier å få på plass det, må man finne en annen modell, for et annet alternativ for å kunne finansiere i forhold til takster for sykepleiere i en overgangsperiode. I forhold til driftstilskuddsmodellen så har det kommet frem et ønske om at behandlingsplaner skal inn i systemet, fordi at man skal kunne registrere hvor mange behandlingsplaner er det som skrives. Og man ønsker også å få ut data om hvor mange behandlingsplaner som er utarbeidet. Ja, jeg hadde ikke tenkt å si så mye mer om IKT. Vi lager en behovsbeskrivelse og deler det inn i tre områder. Det ene er hva vi kunne ønske oss på lang sikt, på mellom lang sikt og på kort sikt. Og det på kort sikt er frem til første i fjerde. Så jobber vi tett sammen med Epijobløftet i Direktoratet for e-helse og ønsker å samordne oss i stor grad med dem, sånn at vi ikke har motstridende behov som kommer frem hos dem og hos oss.
Og så langt så har dette vært veldig bra. Og vi har også koblet på Sykepleierforbundet og Legeforeningen i dette arbeidet, sånn at vi jobber tett sammen med det. Ja. Nina Brøyn heter jeg, og jeg skal snakke om evaluering, som er en viktig del av forsøket av primærhelseteam. Vi har nå ute på anbudsprosess et oppdrag om evaluering, fordi vi ønsker en bred evaluering av dette forsøket. Og da vil jeg bare gjøre oppmerksom på at vi kan ikke svare på noen spørsmål om denne anbudsprosessen, i og med at fristen er 10. oktober. Vi kommer til å evaluere før forsøket med nullpunktsevaluering, slik at vi har en tilstandsstatus på hvordan det er i kommunene og fastlegekontorene før forsøket starter. Vi tenker at dette vil vare fra 1. januar til 1. april, og så begynner forsøket. Og så har vi da lagt opp til at det vil være en underveis evaluering i de 3 årene som forsøket varer. Og da vil det bli årlige rapporter som blir utarbeidet fra forsøket. Det vil være også lagt opp til å være seminarer. Og til slutt så vil det være en sluttevaluering, altså sluttrapport fra hele forsøket. Og det er da fra 2018 til 2021. Og det som er viktig er jo at evalueringen skal svare på de målsettingene som er for forsøket. Og noe av det som er viktig da å svare ut er jo om det blir et bedre tilbud til pasientene og innbyggerne, og blir det bedre samhandling med andre deler av den kommunale helsetjenesten og spesialisthelsetjenesten. Og blir det bedre økt pasient- og brukertilfredshet som følge av endringene i forsøket. I arbeid med evalueringen så har vi innhentet mye innspill om hva vi skal måle, hva som er viktig å måle i forsøket. Og vi har da fått innspill fra referansegrupper, vi har fått innspill fra møter med fagforeninger, pasient- og brukerforeninger og fra ulike fagmiljøer. Og i blant disse innspillene og det arbeidet vi har gjort i vårt prosjekt, så har vi kommet frem til en liste som vi har som utgangspunkt når vi skal begynne å jobbe med å spisse hva vi skal måle i evalueringen. Den listen som jeg nå viser dere er bare en oversikt over hva som kan være aktuelle effektområder, og det skal vi jobbe videre med etter hvert når evaluator er valgt. Men viktige effektområder er selvfølgelig pasienten og brukeren. Og da er det viktig å kunne se på hvordan brukeropplevelsen til pasientene er, helsetilstand, mestringsevne, hva slags type forbruk som de har, informasjon og kommunikasjon, hvordan fungerer det nå i dette nye forsøket, og blir det endringer i tjenesten for pasienten, eller endringer i pasientforløpet. Og for pårørende så er det viktig å kunne se om det er medbrukeropplevelser, om de har god kommunikasjon, og om de får god informasjon. Og for befolkningen så vil det jo være viktig å se om de har tillit til den tjenesten de nå får som følge av forsøket. Og for fastlegetjenesten eller fastlegekontoret som skal delta i forsøket, så er det jo veldig interessant å se på de organisatoriske endringene.
Hva skjer internt nå når man skal utvide fastlegeordningen? Og hvordan fungerer teamet, organiseringen, og hvordan fungerer ledelsen? Og hvordan er oppgavefordelingen mellom de ulike i teamet? Og endring av tidsbruk er viktig å se på. Og så er det viktig å se på hvordan informasjonen er i forhold til resten av helse- og omsorgstjenesten i kommunen. Blir det noe endring i det? Blir det noe tettere relasjoner? Og så er det viktig å se på prioriteringer av oppgavene. Blir dette endret etter forsøket har startet i forhold til hvordan det var tidligere? Og så er det veldig viktig å følge med på finansieringsordningene. De to ordningene dere har fått beskrevet av Trond og Ole Jørgen tidligere i dag. Hvordan innvirker dette økonomisk og på prioritering av oppgaver og på andre måter? Så vil vi også følge med på øvrige kommunale helse- og omsorgstjenester utenfor legekontoret. Og da gjelder det jo om forsøket har konsekvenser som betyr at det blir kompetanseforflytning mellom de ulike tjenestene. Blir det endring av tid og ressursbruk i omsorgstjenesten for eksempel? Hvordan blir samarbeidet mellom omsorgstjenesten og primærhelseteamet? Og kan det bli noen endringer i legevaktstjenesten? Blir det noen økning av noen pasientgrupper eller annen endring? Og så er spesialisthelsetjenesten også viktig å følge med på. Der vil det være viktig med samarbeidet med spesialisthelsetjenesten i forhold til for eksempel utskrivning av pasienter, reinnleggelse, henvisninger og så videre. Så her vil det jo være konsekvenser av forsøket ut i andre deler av tjenesten. Og så litt mer generelt, for statlig og kommunal forvaltning så vil jo man ønske å følge med på utgiftene til helsetjenester generelt. Blir det endringer når det gjelder stønader fra folketrygden for eksempel, eller sykepengeutgifter fra folketrygden? Og når det gjelder privat sektor så kan det også ha konsekvenser hvis det har noen endring av forsøket når det gjelder sykemeldinger. Vil det bli noen endring i sykepengeutgifter for den private arbeidsgiveren? Og ellers når det gjelder generelle samfunnsverdier og goder, så er jo personvern og informasjonssikkerhet veldig sentralt her også i dette forsøket. Og verdien av endringen av pasientenes arbeidsdeltakelse, hvis det blir noen endringer der. Og så kan det også være at det vil bli endring av utdanningsvalg for personal. For eksempel sykepleierspesialisering. Det er også viktig å følge med på i evalueringen. Tidsplanen for evalueringen er, vi har kunngjort 3. september oppdrag for evalueringen med søknadsfrist 10. oktober. Så vil vi velge leverandør for oppdraget 15. november. Og inngå avtaler 5. desember. Og så har vi da som sagt planlagt en nullpunktsevaluering fra 1. januar til 1. april før forsøket starter. Og så starter da evalueringen for selve forsøket. Og så til slutt vil jeg si noe om behovet for data til evalueringen. Dette her er en liste over aktuelle metoder for å få inn data. Det kan være at det blir flere av disse her. Det må vi jobbe med etter hvert. Men intervju er jo veldig aktuelt. Spørreskjema vil være aktuelt. Og det vil også, vi vil se på muligheten til å kunne få uttrekk av fastlegenes pasientjournaler, hvis det er mulig. Så vil også registerdata være aktuelt å bruke i evalueringen, og da er det registre som Norsk pasientregister, det kan være KUR, som er utbetaling av helserefusjonsdatabasen, IPLOS-registret vil være relevant, reseptregisteret, og etter hvert når KPR, det nye kommunale pasient- og brukerregisteret, blir etablert, så kan det også være aktuelt å bruke som
dataskilde for evalueringen. Og så vil jeg bare sånn helt til slutt si noe om samfunnsøkonomisk analyse. Vi vil som en del av evalueringen så vil vi gjøre en samfunnsøkonomisk analyse for å se på gevinster og effekter og kostnader av forsøket. Dette er både viktig i forhold til dette forsøket her, men også i forhold til de andre forsøkene som dere hørte Rolf nevnte innledningsvis. Her er det flere forsøk som pågår samtidig, og flere av forsøkene har samme eller tilnærmet lik målgruppe. Sånn at det blir sentralt å følge med på alle forsøkene og se evne å kunne se effektene av hvert av oppdragene hver for seg, men også samlet og se på den totale gevinsten av alle tiltakene som pågår samtidig, som er da oppfølgingen av primærhelsemeldingen. Så da vil jeg gi ordet igjen til Kristin. Ja, takk. Ja, da har vi tiden fram til klokken ett til å stille spørsmål til de siste innleggene her. Og så fortsetter vi og det, fra klokken ett og helt fram til to, hvis det er behov for det, utenfor her. Da vil hver og en av disse stå ved hvert sitt bord, og så er det mulig å stille spørsmål videre. Da starter vi med Petter Prelin. Ja, Petter Brelin er leder av Norsk forening for allmennmedisin, og det dreier seg om IT-funksjonalitet, jeg bekymrer meg litt for. Og jeg skulle bare minne om at noe av det vi har størst behov for å få dette til å fungere, det er at vi klarer å identifisere de brukerne som vi bør identifisere, enten med hjelp av uttrekksverktøy, eller ved hjelp av en bedre kommunikasjon mellom sykehus, kommune og fastlegen. Og det, akkurat den funksjonaliteten tror jeg man må prioritere høyt. Samtidig som man må også sørge for å gi oss funksjonalitet som gjør at vi kan listeføre de som er i teamet. De listene vil være helt essensielle, både for å kunne følge opp folk og for å kunne evaluere effekten av det. Ja, bare kommentere på det, så begge de to tingene som du tok opp, det har vi på vår liste over funksjonalitet som vi ønsker oss. Så ser vi at de ulike leverandørene greier mer eller mindre å levere på noen av de områdene allerede i dag, mens andre greier det ikke. Mm. Da er det... Vær så god, ja. Hei, det er Marit Kammer igjen fra Bildsagene. Jeg sitter og ser på det som står i utsendt informasjon om evaluering. Og jeg lurer på, for her står det veldig lite om hvordan det skal gjøres i praksis. Nå kom dere, du Nina, litt mer tilbake til det. Men har dere noe som helst slags realistisk oppfattelse av hvor mye dette, altså både nullpunkt og fortløpende målinger og datainnsamling, hvor mye av det vil på en måte involvere oss? Hvor mye av det vil involvere fastlegene våre, for eksempel? Hvor mye tid vil de måtte bruke på det? Jeg svarer. Jeg har ikke. Nei, jeg kan ikke si eksakt noe om hvor mye tid det vil ta, men det er klart i en evaluering så må man jo stille dokumentasjon til rådighet for evalueringen. Og man må jo også rapportere underveis i forsøket. Men hvordan det blir lagt opp, det kommer an på hvordan evalueringen blir lagt opp. Men det er, man må være i dialog med både fastlegene og kommunene i forbindelse med evalueringen, og spesielt i forhold til de årlige rapportene man skal lage. Det er jo den type aktivitet som er beregnet også inn i det tilskuddet både til kommune og til senter da, som gis direkte. Mm. Vær så god, er det her nede på andre rad? Ja, Nils Fogart fra Ringsaker kommune. Et av våre legesenteret som ligger litt småvippen og lurer på om de er interessert eller ikke, de lurer på ja, hva skjer hvis de finner ut at dette fungerer ikke, enten de får dyrt for mye å gjøre eller andre årsaker. Og hvis de ønsker å trekke seg fra hele forsøket underveis, hvordan vil det bli håndtert?
Jeg kan ikke si akkurat hvordan vi skal håndtere det, men vi er jo forberedt på at det kan skje, og det må vi finne en løsning på. Det er ikke sånn at noen må bli værende i prosjektet mot sin sterke vilje. Det er vi ikke kjent med. Så det må vi da løse når den tid eventuelt kommer. Men vi vil jo at de skal tenke seg nøye om før de blir med. Prøv å unngå det. Ja, det er det Jan Emil. Ja, kanskje det siste først. Det er klart at en mulighet for skadesløs utreden er nok ganske viktig. Dette er små virksomheter med veldig begrensede økonomiske muskler som ikke tåler for store påkjenninger i drift eller finansiering. Det jeg egentlig skulle si er at Legeforeningen er jo først og fremst veldig glad for at primærsteam kan bli pilotert. Vi har støttet modellen, vi har spilt inn og bidratt, tror vi, godt til det faglige innholdet som er der hvor det er i dag. Og så har vi jo, som tidligere nevnt, også noen bekymringer. Vi ser at det er relativt mye som ikke er på plass, og er veldig spent på om denne søknadsprosessen blir en kioskvelter hvor dere kan frosse og velge i høyt kvalifiserte kommuner og legekontor, eller om det kan bli nødvendig å tenke en utsettelse. Legeforeningen har nok behov for å si at det kan være hensiktsmessig for dere utsettelse hvis alternativet, nemlig å gjennomføre med for svart grunnlag, fremstår for risikabelt. Så et spørsmål til Nina Brenn egentlig. Dette er jo en pilot hvor det er lagt inn et uvanlig høyt antall variabler. En del variabler vil ikke komme i drift fra dag 1. Det er ulike finansieringsmodeller, det er ambisjoner i hvert fall av velferdsteknologi, avstandsoppfølging. Hva tenker du at er metoderisikoen med den type multivariantkompleksitet, eller sagt mer direkte, kommer vi til å få gode svar når vi har laget en modell som er så kompleks? Det håper jeg endelig at vi klarer, og det har vi som mål. Men vi ser at det er et komplekst forsøk med veldig mange faktorer som skal inn. Vi har både finansieringsordningen i seg selv, som er viktig å følge med på, og mange andre elementer i forsøket. Men vi tenker at vi er nødt til å spisse evalueringen etter hvert. Når evaluatorer er valgt, så må vi jobbe med spissing av hva det viktigste er å få ut av forsøket, og konsentrere oss om noen viktige faktorer. Og så jobber vi hele tiden med at vi skal samholde denne evalueringen med andre forsøk, sånn at vi måler noenlunde det samme, sånn at vi kan få totalgevinsten på samfunnsøkonomiske effekter. Og det er jo viktig for å se både effekten av dette forsøket for seg, men også alle samlet. Men ja, vi har en utfordring i forhold til at det er bredt. Men vi ser også på at det er både viktig å få kvantitative undersøkelser, men det er også viktig å kunne få erfaringsbaserte undersøkelser gjennom dette forsøket. Fordi det varer i 3 år, og det er ikke lang tid, men så vi må legge opp evalueringen ut fra den såpass korte tiden. Og så får vi vurdere om vi skal gå inn igjen om 4-5 år og se hvordan det har blitt på litt lengre sikt. Da er det Elisabeth. Jeg representerer jo da en liten distriktskommune, og som noen vil ha fått med seg, så er kanskje den største utfordringen ute rundt om i landet, ikke lenger bare de små kommunene, er den medisinske spisskompetansen, altså legetjenesten. Både rekruttering og selvfølgelig gode nok leger over hele landet. Mitt spørsmål er egentlig, jeg har et legekontor som er godt bemannet, som har et primærhelseteam, som er dyrt, og som rekrutterer. Kan jeg søke? Fordi at jeg synes det var veldig interessant å bli evaluert. Må jeg lyve på meg dårligere kvalitet, eller større problemer, eller ville det vært interessant for direktoratet å for så vidt velge en pilot som i og for seg fungerer?
Ja, alle kan søke også din kommune, så det ikke noe tvil om det. Og det som interessant jo da når du sier at dere har et primærhelseteam, ja, det et primærhelseteam etter den modellen her, eller det en annen type organisering dere har? Så jeg tror at for de fleste legesenter så det nok en utvikling i selve driftsmodellen som ligger i det pilotprosjektet her. Så søk gjerne, dere også som driver godt, altså vi er ikke bare ute etter, vi er absolutt ikke ute etter bare de som har problemer med drift og rekruttering. Vi ønsker jo at det er robuste kommuner, robuste praksiser som søker sånn at vi føler oss trygge på at vi kan gjennomføre pilotprosjektet i de tre årene. Det var for så vidt ikke primært for å skryte, det var, og vi har definitivt problemer, og de er kanskje mest nyttet av at dette er en veldig dyr tjeneste, vil jeg si. Det er helt sikkert forbedringspotensialet, og det er interessant med organiseringen, og det er særlig interessant med den finansieringsmodellen som heter driftsmodellen her. Men jeg vil egentlig bare prøve å lobbe litt for å si at det burde være interessant også å se på kommuner som i dag har en annen avlønningsform, som jo har kommet på dagsordenen igjen i forbindelse med utdanningsstillinger. Ja, og det sa jeg jo tidligere også, altså at kommuner med leger på fastlønn er også aktuelt til forsøk. Da er det bakre rad her. Det er Tor Iversen, Universitetet i Oslo. Jeg har et spørsmål om evalueringen, og det dreier seg om evalueringens eksterne validitet. Jeg går ut fra at man ønsker jo at resultatene av evalueringen skal ha en viss generaliserbarhet, og særlig da på nasjonalt nivå. Samtidig så er det jo ganske mye utvelgelse inn i forsøket. Altså det er utvelgelse av kommuner, og det er utvelgelse av legepraksiser i kommunen, og det er utvelgelse av praksiser med hensyn til finansieringsmåte. Og mitt spørsmål er da, altså hvordan kan man vite at resultatene av evalueringen vil skyldes endring i organisering og finansiering, og ikke utvalg av de som har størst sjanse til å lykkes? Ja. Utfordringen er det selvfølgelig i utvalget, og det er vi klar over. Det er 6 kommuner, og det er 80 leger, og det er alle pasientene til hver enkelt fastleges liste. Men vi avventer med hvordan vi skal legge dette opp, til vi har vært gjennom anbudsprosessen. Så jeg synes ikke jeg her og nå kan gå inn på noe nærmere hva vi tenker rundt dette. Dette må vi nesten avvente. Ja, der, vær så god. Ja, for å ta antennen av det spørsmålet som begynte på i sted, det gjelder da en konkret da. Fastleger med fastlønn som vil over i en drifttilskuddmodell. Det blir da overgang til selvstendig næringsdrift. Her kan man se for seg at det blir utfordring å ivareta alle de sosiale rettighetene som følger med fast ansettelsesforhold. Og her må det også betales, ja, spørsmålet er, dekker da den driftstilskuddsmodellen kostnadene til forsøket? Har ikke du sagt at en kommunal legekontor kan søke som et kommunal legekontor? Så nå vet jeg ikke om dere sitter litt nærmere, men om dere er sammen, det er ikke helt sikker på. Er det ikke noen forutsetning om overgang fra noe fast, fra noe offentlig til noe privat? Det er ikke noen forutsetning om det. Så jeg er litt usikker på spørsmål. Det er samme forening. Ja, på forening. Det heter legeforening. Ja, stemmer. Så jeg er litt usikker, det er ikke noen forutsetning om noen overgang fra en offentlig virksomhet til en privat næringsvirksomhet i forsøket. Men dersom du er en næringsvirksomhet i utgangspunktet, så,
så vil jo modellene få betydning. Så hvis du klargjør egentlig hva er sitsen i dag, og hva er eventuelt ønsket sits når det gjelder organisering? Helt konkret da, i dette tilfellet så vil de fortsette som fastlønnet legekontor, og evalueringen for eksempel vil da ikke ta høyde for å teste finansieringsmodellen. Jo, for det oppfatter du i virkelig samme båt som hun som sitter ved siden av, selv om det ikke var fra samme kommune. Hvis du har et offentlig legekontor da, det jo, finnes jo også han, er ikke det så i Halden også dette, at det er et kommunalt legekontor? Det finnes jo noen av de. 5% er kommunale, tror jeg. Ja, men betyr det da at vi egentlig har tre ulike finansieringsmodeller som skal evalueres? Det vel egentlig det som spørsmålet her på før. Altså det sliter litt, med, snakket litt med Ole også, men vi sliter egentlig litt til å forstå, er det en privat næringsvirksomhet i dag dere har? Er det et kommunalt legekontor dere har? Spør spørsmålstilleren. Jeg kan prøve å presisere det som sitter bak her og tror jeg forstår. Det er tre varianter her nå. Det er næringsdrivende fastlegekontor som går inn på enten driftstilskuddsmodellen eller honorarmodellen. Og så er det i dag kommunalt eide legekontor med fastlønn til fastleger som blir med i forsøket. Det er tre ulike modeller. Det er vanskelig å tenke seg at et fastlønnet legekontor skulle velge en av disse to finansieringsmodellene. Det høres i hvert fall veldig smart ut. Men det er kanskje det dere har ment. Det er vel det som er min. Ja. Ja. Nå skal jeg svare på det. Nei, jeg forstår det dit hen at nå gjelder det få, men relativt viktige kommuner. For hvis man tenker Norge som det langstrakte landet er, så er det faktisk de minste kommunene som sliter mest med rekruttering. Blant annet, som jo har fastlønn til lege, så man bør absolutt ha en oppmerksomhet på det. Men jeg forstår det dit hen, bare til ditt spørsmål, at hvis vi, la oss si selv jo da, skulle oppnå å bli pilotkommune, og vi har leger på fastlønn, med lik listepopulasjon og kommunale oppgaver som alle andre, så vil vi drive som i dag. Kommunen vil cashe inn dette driftstilskuddet. Vi vil da få finansiert deler i hvert fall av lønna til vår sykepleier. Og dere vil miste en del data som er knyttet til takstbruk. Er det omtrent oppsummert? Noe er riktig. Og for å si det sånn, så vil jo dette med konsultasjoner og enkeltkontakter, altså det som er egenandel og egenbetaling på, vil jo videreføres. Da får Petter det siste ordet her. Eller i hvert fall siste spørsmål. Ja, og det gjelder disse to finansieringsmodellene. Jeg tror nok også at for de som nå driver helt ordinær fastlegevirksomhet med takster etter det som ligner på denne honorarmodellen, de vil kanskje mest naturlig velge det. Hvis de skal velge den andre modellen, så innebærer det en ganske stor omlegging av hele driften på kontoret, som det egentlig ikke er sånne store motivasjoner for å gjøre. Det er mer enn nok å pusle med når man skal omorganisere det faglige arbeidet på kontoret. Så jeg tenker jo at det er greit at det er disse to modellene, men jeg er ikke så sikker på at man får en evaluering av det med noe særlig utsagnskraft når man kommer litt lenger ned i veien. Og så er det kanskje sånn at den ene modellen er mer tilpasset de som driver med fastlønn i dag, og den andre er bedre tilpasset de som driver med vanlig næringsvirksomhet. Bare litt, skal ikke dra utlandske erfaringer for langt, men legene, det såkalte primærhelsesentralen i Sverige, er jo litt, i en måte, har jo nettopp hatt en tillitsdelegasjon i Sverige som har, hvor nettopp disse ordningene har vært grundig belyst fra praksisens side også. Og mange påpeker også at man ønsker et større spekter i forhold til tilknytning, også innenfor privat næringsliv, fra legenes side. Så det er i hvert fall en melding derfra om det er stå i Norge, at man kan tenke seg å være innenfor en privat ramme med fastlønn, så er det noen i Sverige som uttrykk for det. Svarer helt kort på det. Så det tror jeg kanskje er riktig, men jeg tror ikke at
Det, når vi nå skal teste primærhelseteam, så tror jeg kanskje at finansieringsmodeller, det et litt annet prosjekt, og de fastlegekontorene som nå går inn i det å teste primærhelseteam, vil nok først og fremst tenke på det som det, og ikke som en utprøving av en annen finansieringsform. Ja, da avrunder vi denne delen av den delen som med streaming, og så fortsetter vi, de som har spørsmål, så fortsetter vi ute i minglerommet utenfor her. Så jeg har lyst til å avslutte med å oppfordre til å søke, og de som har lyst til å være med på å forme fremtiden, spennende prosjekt, så søk. Takk for oss.